jeg heter Marius Kiveve, og velkommen til AFK-TV. Hei, jeg heter Andreas Bjørve, og i dag har jeg og Kiwi fått i oppgave å intervjue hverandre. Vi har fått 7 spørsmål hver, og vi kan spørre hverandre om hva vi vil. Spørsmålet er, Kiwi, som vi alle vet, så har jo du den fantastiske luggen din som står rett opp til enhver tid, til og med når vi står i dusjen etter kamper. Det ryktes at du sover i motvind. Kan du bekrefte denne påstanden? Er den sann eller er den usann? Jeg må nok avkrefte det riktig, ja. Men det har ikke en naturlig årsak til at luggen står rett opp. Og det er ikke noe jeg kan gjøre med det, dessverre. Naturlige årsaker, sånn som andre ting på kroppen? Ja, naturlige muskler og naturlig styrke. Ja. Spørsmål 2, Andreas. Det ryktes at vår eminente keeper Lars Bjørkli er på tur til Sørglimt. Har du noen bakgrunnsinfo om akkurat den saken? Jeg har hørt fra usikre kilder om at Sørglimt har kommet med et fantastisk bud på Lars Bjørklis i vektig fisk. Og om HFK har valgt å akseptere dette budet eller ikke, det får vi se når sesongen starter, om han enda står i mål for HFK. Det gjenstår å se. Vi håper jo selvfølgelig at vår eminente keeper blir i klubben. Det gjør vi. Spørsmål 3. Kiwi, det ryktes som at den høyrefoten du har, den er ikke til noe annet enn å stå på. Så la oss da inngå i en liten utfordring hvor, hvis ikke du skårer med høyrefoten din et mål i 3. divisjon før sommerferien, så skal jeg få lov til å skyte deg i ræva med paintballgeværet til Runar fra et par og 20 meter. Tar du den utfordringen? Jeg er mann nok til å ta den utfordringen. Men det vil jo si at jeg må jo kanskje få spille noen minutter på banen før jeg begynner å skåre mål. Spørsmål... Kan du telle etter 3 kommer? 4. Ja. Spørsmål 4. Eller utfordringen, Andreas. Du tok jo målutfordringen med meg ved høyrefoten, og da vil jeg si at du ikke skal få noen gule kort før sommerferien. Og hvis det skjer, så får jeg skyte deg med paintballgevær fra 22 meter. Tar du den utfordringen? Ja, det er ingen problem. Det skal jeg nok klare helt fint. Fleip eller fakta, Marius? Har du klint med noen innen de 2 siste ukene? Fleip. Fakta. Fakta. Ja, men da ser vi bort fra gutta. Fleip. Andreas, fleip eller fakta? Er det sant at du sender bilder til andre jenter der du sier at du er uimotståelig? Jeg velger å ikke svare på akkurat det der spørsmålet. Skal vi ta den som en fakta, da? Ja, vi kan ta det som fakta. Marius, fleip eller fakta? Føler du deg urettferdig behandlet av A-lagstrenerne? Ingen kommentar. Fleip eller fakta, Andreas? Ja. Har du noen gang vært misunnelig på noen A-lagsspillere? Jeg må nok si fakta på den. Hvem vil du si at du har vært misunnelig på, da? Da. Det er et underlig spørsmål, for jeg sitter jo bare på benken og henger. Ja, men det er nok ikke det jeg er misunnelig på. Det er den luggen din som er Fleip eller fakta? Marius, mange vil nok påstå at du syter mye inni dem når vi er i de hardeste treningsperiodene. Vil du si at det er fleip eller fakta? Fleip. Fleip. Ta den. Ok. Andreas, fleip eller fakta? Ja. Har du noen gang rotet med en eller flere jenter samtidig? Nei. Fleip. Så du har ikke rotet med noen, altså? Fakta. Fleip eller fakta? Marius, er du misunnelig på noen på A-laget? Fakta. Har jeg lov til å spørre hvem? Ja. Hvem? Der. Hvorfor? Fordi det er maskin. Andreas, fleip eller fakta? Ja. Er det sant at du har passert 1,60 i høyde? Fleip. Jeg er faktisk 1,59, så... Ja, fleip eller fakta, Marius. Det er nok ikke bare jeg som lurer på det her, men det er sant at du gikk frivillig inn i den Borat-drakten her. Fakta. Andreas, fleip eller fakta? Ja. Det er mange single damer som lurer på dette spørsmålet. Er du single? Jeg er single, så fakta. Så er det bare løp og kjøp. Ja, bare løp og kjøp her. Ja, det var det vi hadde av spørsmål, og nå skal vi kjøre en liten konkurranse. Vi har fått innsett en del bilder til konkurransen Forandring Frider, og her er topp 3. Ja, først har vi Jo Rikard her, som kjørte en stil med Mats Bjørkli før han dro til Porsanger. Og
han tilbragte et år der nede i Lakselv. Og når han kom tilbake, så han sånn her ut. Ja, det vi har på andre plass, det er et bilde fra glansperioden til han Runar Hustad. Ser sånn her ut. Og vi vet ikke hva som skjedde siden den gangen. Vi har jo et til bilde av han her, der du ser at når han var på topp, så det ut som han gikk på en del dop, og vi kan jo skjønne at han har falt etter han sluttet med dopet. Ja, jeg vet ikke helt hva vi skal si om denne førsteplassen, men det er han Lars Bjørkli, keeperen vår, som er avbildet her. Hvor vi ser et bilde av han fra barndommen. Kan vel ikke si at han var helt heldig med det bildet, eller var det bare kanskje sånn han så ut? Jeg synes faktisk han var en søt unge i forhold til nå. Ja, i dag så ser han jo altså sånn her ut. Jeg vil ikke tørre å påstå at han hadde en positiv utvikling, sånn som han Runar hadde, men det får gå. Alle kan ha det heller. Ok, det var alt vi hadde for i dag. I neste episode vil dere se en hjemmereportasje hos JUF. Ja, og videre etter det skal vi se på noen profiler. Kim Ronny Durhus, Lars Bjørbæk. Ja, takk for at dere så på, og vi Takk for ses. oss.